Møter kjendiser som har overraskende strengere å spille på, og særdeles frittalende gjester. Takk for i kveld. I dag en litt spesiell avsked i grunnen. Det er veldig rart å skulle si takk for noen. Og ønske lykke til videre, for nå skilles våre veier. Du skal selvfølgelig få ditt smykke, men samtidig skal du få lov til å kvittere for det, men ikke riktig enda. Kjære vene Lene, nå får vi en lang musikalsk introduksjon mens jeg fester smykket. Og så kan du gå og kvittere. Lene Gråford Nystrøm. She only smiles, he only tells her that she's the flowers the wind ever spring. In all her splendor, sweetly surrendering the love that innocence brings. Thank you.